Krokfanget fisk får god kvalitet og ofte bedre pris. I morgen skal Bent være med å trekke kveiteline, og da skal vi diskutere akkurat det. Og så blir det jo spennende å se om vi får skaffe oss julekveite. Ja, Bent, fangstredskap og kvalitet og pris. Vi har jo studert trål, snurrevad og autoline, og funnet at autoline gir absolutt best pris. Hvorfor fiskes ikke all fisken da med autoline? Når fiskerne velger redskap, så er det to ting som er viktig. Det ene er lønnsomheten til det enkelte redskapet. Det andre er hva de får lov til av myndighetene. Og i det datamaterialet som vi har sett på, som er å sammenligne trål, snurrevad og autoline, så er snurrevad og trål mye mer effektivt enn hva vi ser i autolineflåten. Så til tross for at autolinen får bedre betalt, så er det mer lønnsomt å drive med trålfiske. Men så skal vi også huske på i denne analysen vår at de redskapene som vi har sett på, og de fartøygrupper vi har sett på, så er det kraftige restriksjoner på bruk av redskap. For eksempel trålerne, de kan kun bruke trål. De kan ikke velge redskapsfritt. Og det har vært sånn for autolinerne inntil ganske nylig. Nå er det sånn at autolinerne også kan velge snurrevad. Og det blir jo spennende å følge med hva den fartøygruppa gjør når de har fått den muligheten. Men Bent, enn hvis båtene hadde fritt redskapsvalg, fikk fiske med hva de ville? Hvis de her fartøygruppene og de her fartøyene i de ulike gruppene her hadde fått fritt redskapsvalg, så ville de sannsynligvis ha valgt det redskapet som gir best lønnsomhet. Og i den situasjonen vi har vært de siste årene, så er det helt klart at det er torsketrålerne som har hatt best lønnsomhet. Og da vil man jo kanskje få opp et paradoks med at man slutter å bruke det redskapet som gir den mest verdifulle fisken. Og så står man tilbake med den redskapsgruppa som er mest effektiv. Nei, jeg tror det er torsk. Ja, nei, Bent, det var dårlig med kveita. Du får sette på naustaket på julaften.